Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til Lederkafé i regi i Norges politiledelag i Parat. Under overskriften «Politiets rolle innen forebygging og avdekking av narkotikakriminalitet». Navnet mitt er Kjetil Ravlo, og jeg er forbundsleder i Norges politiledelag NPL. Vi i NPL vi organiserer politiledere på alle nivå og fagområder i hele Norge, og vi er opptatt av lederrollen, men også drift og utvikling av et politi som skal løse sitt oppdrag på en fremtidsrettet og ansvarlig måte. Dagens tema det har hatt betydelig oppmerksomhet siden Rusreformutvalget la frem sin rapport i 2019 som het «Fra straff til hjelp», og videre et brev fra Riksadvokaten 9. april 2021 som ga nye føringer for hvordan politiet skulle jobbe på området. Vi har hatt en rusreform som ble nedstemt i Stortinget, og så går vi nå og venter på Rushåndhevingsutvalgets arbeid som en del av en forebyggings- og behandlingsreform under nåværende regjering. Temaet er dessverre egnet til å polarisere en viktig debatt som berører folkehelse og kriminalitetsforebyggende arbeid. Utgangspunktet for regjeringen det er at bruk av narkotika medfører helserisiko, så målet for narkotikapolitikken er derfor å redusere bruk av narkotika gjennom vektlegging av effektiv og universell forebygging til innsats, tilgjengelig behandling og oppfølging. Og i NPL da, så vektlegger vi å være åpen, ansvarlig og fremtidsrettet. Åpne for at ny kunnskap kan gi nye løsninger i narkotikapolitikken, men vi må også være ansvarlige når justeringer og erfaringer gjøres. NPL vektlegger videre arbeidsgiverrollen som skal sikre ansatte i politiet trygge rammer for utøvelse av sitt arbeid. Uklarheter i politiets oppdrag skaper ikke trygghet. Vi har derfor invitert riksadvokat Jørn Maurud og assisterende sjef for Kripos, Ketil Haukås, for å høre deres opplevelse av dagens situasjon og vurderinger av veien videre knyttet til politiets rolle innen forebygging og avdekking av narkotikakriminalitet. Håpet er at dette kan bidra til økt kunnskap om hvor vi står og hva som bør være veien videre. Samtalen den ledes av Parats utmerkede moderator, Arve Sigmundstad. Vær så god. Tusen takk. Da tror jeg vi starter med å følge opp noe av det Kjetil tok opp i sin innledning. Altså målet for narkotikapolitikken er å redusere bruk av narkotika gjennom forebygging, tidlig innsats, tilgjengelig behandling og oppfølging. Hvordan synes dere egentlig vi lykkes? Ja, hvis jeg kan begynne. Altså ut fra det vi på en måte vet, da, så er det vel liten grunn til å tro at vi har lykkes så godt. Og derfor så har det jo vært forskjellige forslag til hvordan man kan gjøre noe med dette. Blant annet et rusreformforslag som kom for noen år siden. Det har vi ikke lenger. Det ble ikke vedtatt. Og derfor så har vi en narkotikapolitikk i prinsippet akkurat sånn som den har vært hele tiden. Men det er helt opplagt grunn til å se på dette, og jeg imøteser jo med en viss spenning dette forslaget som kommer fra regjeringen nå, og som skal fremlegges en gang denne våren, så vidt jeg har forstått. Og for å se om det er elementer i det som kan være nyttig. For jeg tror alle er enige om at det å redusere bruk av narkotika, det er viktig i et, kanskje først og fremst, et sånt helseperspektiv. Fordi den enkelte brukersak er, og det tror jeg alle er enige om, er ikke alvorlig kriminalitet som straffesaker betraktet, men det er helseproblemer. Det kan være et samfunnsproblem, og det tror jeg det er viktig å tenke på. Haukås, hvordan ser dette ut fra Kripos sin side? Ja, Kripos er jo en enhet for bekjempelse av organisert og annen alvorlig kriminalitet, og vi ser jo dette mer fra årkrimperspektivet enn vi ser det på det som førstelinja politiet får befatning med. Og det er jo ikke tvil om at helt uavhengig av en rusdebatt, også uavhengig av de forebyggende tiltak man setter ut mot barn og ungdom for å bekjempe dette, så ligger det jo en grunnleggende kriminalitet bak. Det ligger en ekstrem svart økonomi, et stort voldspotensial, et veldig samfunnsskadelig perspektiv i forhold til at den økonomien som narkotikaomsetningen genererer, den brukes jo til, og den omsettes dels inn og beskylder legal økonomi med, sant? Og nettopp en rapport fra Sverige hvor man også begynner å snakke om at den kriminelle økonomien utgjør en andel av bruttonasjonalproduktet. Og da begynner man å snakke stort alvor, og det vi ser med veldig bekymring, det er jo den økningen i beslag
fordi de siste årene så har nok ikke politiets aktivitet mot narkotika økt, snarere tvert imot. Til tross for det så øker beslagene ganske ekstremt. Og mer enn folk flest er klar over, fordi samtidig med at vi får en økning i beslaget, så har altså styrkegraden i den gjennomsnittlige styrkegraden blitt mye, mye høyere. Så bare for å ta ett eksempel da, så er det slik at vi beslaglå i 2023 temmelig nøyaktig dobbelt så mange kilo hasj som i 2014. Men den gjennomsnittlige styrkegraden er mer enn tredoblet, så vi snakker egentlig om en seksdobling. Og da begynner det også å ha et ganske stort økonomisk perspektiv, og rivaliseringen, jeg trenger ikke gå til Sverige, du kan se også i Norge, så er det rivalisering av narkotikamarkedet, fordi det genererer en svart kriminell økonomi. Mm. Det er en samfunnsskadelig virksomhet. Mm. Det kommer jevnlig medieoppslag om økt narkotikabruk hos unge, og når vi snakker om unge i denne sammenheng, så snakker vi strengt talt om barn. Det kom 13, 14, 15, 16, 17-åringer. De forteller noe om at det er blitt normalt å ruse seg. Tilgjengeligheten er ikke noe problem. Og de som jobber med forebyggende arbeid sier de er bekymret for det de omtaler som en mer ukritisk og liberal holdning som unge har til denne type rus. Hvorfor har det blitt sånn? Hva er det egentlig som har endret seg? Jeg tror det er sammensatt, men det har vært et ganske sterkt fokus på narkotikapolitikk og hvordan den utøves i Norge de siste 7-8 årene, vil jeg si. Helt frem mot det som ble debatten rundt rusreformutvalget. Og i sammenhengen her så har det kommet fram kunnskap og kritiske spørsmål til det som har vært gjort før. Hvor straff har hatt et ganske sterkt fokus. For å komme opp andre synspunkt på hvordan dette bør løses. Og i denne debatten her, så tror jeg det har festet seg holdninger om at bruk av narkotika, det er kanskje ikke så farlig. Videre så har vi også, slik vi opplever det i NPL, og tilbakemeldinger fra både politiledere og andre som jobber i politiet, at den bevegelsen som har skjedd da i utøvelsen av politikken, blant annet gjennom innstramninger som Riksadvokaten har gitt. Og det må ikke være noe tvil om at politiet skal jobbe innenfor rammene, sånn må det være. Men det har gjort at politiet har inntatt en litt annen rolle. Det har skapt litt usikkerhet på hvordan man skal ta rollen, tror jeg, både blant tjenestepersoner og påtalemyndighet. Der er det gjort en del arbeid for oss å prøve å ta det rommet, men jeg tror ikke vi er i mål. Så den sammenheng av informasjon som har kommet opp i dagen, brytninger på synspunkt på hvor farlig er det her egentlig, og sammenholdt med en situasjon hvor blant annet politiet har tatt en litt annen rolle, hvor man kanskje ikke er like tett på den problemstillingen. Det er naturlig å følge opp deg, eksadvokat. Ja, jeg er mye enig i det Ravlo sier her, og det er jo... Men samtidig så savner jeg også en liten sånn, altså litt mer empiri rundt nettopp det som påstås i veldig mange. Jeg følger jo med på disse lokalavisene som jeg får sånne presseklipp fra, og de følger på en måte et veldig sånn fast mønster, at forebyggere som går ut og mener, ungdom som går ut og sier, og det er ikke alltid jeg føler meg overbevist om liksom holdbarheten i en del av de tingene som blir sagt da, om utbredelse og alt dette. Men jeg betviler jo ikke at narkotikaomsetning og narkotikabruk i samfunnet, det er et samfunnsproblem, og det er ikke bare et norsk problem, det er et problem som vi ser i hele Europa. Og derfor så tror jeg nok at man også må ha en diskusjon om hva skal politiets rolle være i dette arbeidet. Det tror jeg er viktig. Og mange av de som på en måte har hatt en sentral oppgave på dette feltet, har vel da opplevd at mye av den virksomheten man har drevet med, den blir på en måte ikke verdsatt på samme måte, eller den oppfattes ikke som like viktig. Og så har politiet inntatt en litt defensiv holdning i dette arbeidet. Men igjen, dette er jo et sånn inntryksbasert fra min side, og det tror jeg også mye av det som hevdes omkring narkotikabruk og alt dette her kan være også. Haukås, tenker du at dette er svigerforskning og synsing, eller oppser du
Nei, altså det spørs jo hvilke inngang man har til problemstillingen, men det foreligger jo mye empiri her, og det er ikke bare fra politiets kilder, det er jo fra kontroller av narkotikarester i avløpssystemet og så videre. Og så tenker jeg at selv om man ikke kan, kanskje har nok forskning på hvor mye og akkurat, så er det jo helt utvilsomt sånn at narkotikabruken har økt og er mer vanlig. Og hvis vi ser det fra politiets side da, så får vi altså til tross for åpenbart mindre innsats på området, mer i beslag, som da endte, og signifikant mer i beslag, som da enten må bety at bruken øker, og eller at vi er ferdig med å bli transittland, som har problemstilling ut fra en sånn overkrimsatsing. Men det som Riksadvokaten er inne på, det er jo ikke et særnorsk problem. Det er jo åpenbart at globalt så har det vært en liberalisering i rus. Barn i dag har kanskje foreldre som har et mer liberalt syn på narkotikabruk enn forrige generasjon hadde. Vi er bekymret ut fra egentlig ikke bare den overkrimen den satte der, men også på farligheten ned på det nivået at det kommer nye syntetiske stoffer på markedet, som er så farlig at de unge vet faktisk ikke hva de holder på med, som bare av den grunn burde kreve økt innsats fra politiet og tollvesen. Jeg er også bekymret for den signaleffekten som går over at det tas for lite tak i mellomnivå og toppnivå på leveransene, som gjør at du faktisk kan få nesten sånn forbilder, sant? Altså at det er jo folk som åpenbart kjører rundt i fete biler, har tilgang på gode penger og ikke har noe legal inntekt. Og fra vår side da, så er det slik at overkrimmiljøen og kapasitet på skjult etterforskning, den er lav i distriktene. Den prioriteres kanskje inn på andre saksområder, og det blir lite bakmannsetterforskning på narkotikasak. Ja, og dette er jeg jo veldig enig i, og dette er jo nettopp derfor denne typen kriminalitet og den organiserte kriminaliteten har vært det i en årrekke faktisk høyt prioritert i mål- og prioriteringsrundskrivet fra Riksadvokaten hvert år. Og vi ser jo ikke resultatene godt nok av det, så innsatsen på dette området er jeg veldig opptatt av, egentlig mer på det området enn innsatsen mot brukermiljøer. Så jeg er veldig enig med Haukås i den bekymringen som knytter seg til de organiserte nettverkene og den virksomheten som drives der. Kjetil? Ja, og det kan vi, tror jeg vi alle sammen er enige om, at de største kriminalitetstruslene ligger til de organiserte nettverkene og den organiserte kriminaliteten, som fortsatt har narkotika som en utrolig viktig inntektskilde. Og så er det jo noen sammenhenger her som det jeg skrev mye om og langt om, sammenhenger mellom marked og det å kunne faktisk levere et produkt. Så det er jo litt å finne den her gode balansen igjen da, på hvordan skal man bekjempe nettverk og jobbe med de bakmennene, og samtidig få til en god innsats i samfunnet for å begrense markedet mest mulig. Det er uvilkårlig noen sammenhenger her, og det er jo der diskusjonen har gått høyest på hvilke grep skal man gjøre, da, hvilke virkemidler skal man bruke. Og det er jo bekymringsfullt, en del av de signalene som kommer på utviklingen vi har hatt de siste årene, og det er vel ikke bare anekdota, Mørut. Det er jo forskningen som viser, særlig i Oslo, ganske formidabel økning i kokainbruk på ungdom. Jeg tror tallet var oppe i 13% på videregående skole nå, siste året. Det er mye, og så kan vi kan håpe og tenke at det er et blaff, men den usikkerheten, den gjør, vet jeg, mange av mine medlemmer bekymret. Og vi håper jo at vi kan komme oss litt ut av en vakuum-situasjon som nærmest kan beskrives nå, hvor man står og kikker litt på hverandre, hvordan skal vi klare å komme inn i rett tid da. Ja, for dette har jeg lyst til å følge opp. Det var jo sånn at Riksadvokaten, både i april 21 og året etterpå i mai, skrev noen brev om hvordan man skulle håndtere, eller hvordan man fra politiets side skulle møte, hvis man kan kalle brukerne da. Hvordan har dette påvirket den jobben som skal gjøres der ute på gata? og hvordan påvirker det hverdagen til politifolk? Nei, for det første, så, som jeg sa i sted, det er utrolig viktig at vi nå har et politi som opererer innenfor de rammene det skal være. Så når det kommer retningslinjer fra Riksadvokaten på hvordan det skal forstås, så er det utrolig viktig at vi justerer oss etter det. Og der har det vært en utvikling som man har jobbet en del, og det er jo Riksadvokat og politi jobbet sammen om å skape en forståelse av hvordan skal det her praktiseres.
Men til tross for det så opplever jeg tilbakemeldinger på at det er usikkerhet, utrygghet på hvordan man skal forvalte det. Det er ganske store ulikheter som ikke bare treffer de mindre alvorlige sakene, men som også smitter over på hvordan påtalemyndigheten gir beslutninger i saker som handler om oppbevaring, salg, og som kan gi en mulighet for å komme litt lenger bak da, på leddene bak. Så kanskje har den skuen blitt strammet til vel mye, at det er en jobb å gjøre fortsatt for oss å i hvert fall ta det rommet som fortsatt ligger der, for det tenker jeg vi alle sammen opptatt av skal utnyttes. Møre, prøve å runde av denne delen, altså, hvordan ser du at disse brevene fra Riksadvokaten har bidratt til å ser du at de har bidratt til å styrke arbeidet mot den politiske målsettingen om redusert narkotikabruk, eller står vi nå, som Kjetil snakket om, et sånt vakuum, at det er et sånt tomt rom her som må, på et eller annet vis må fylles? Fra politisk hold, kanskje? Ja, jeg vet ikke om vi egentlig står i et vakuum, men jeg tenker at det er helt opplagt ting å gjøre enda med å implementere og øke kunnskapen om hvilke rammer som gjelder for den virksomheten. Og så tenker jeg også at det er viktig å se også hva som ligger i form av en type prioritering av disse sakene, og hvor mye ressurser man bruker på visse typer saker, kanskje til fortrengsel for andre og mer alvorlige saker. Mm. For noen år tilbake hadde vi over 20 000 registrerte brukersaker. Det har gått veldig betydelig ned. Vi har hatt en liten økning i saker om narkotika, men det kan godt henge sammen med kanskje de økte antallene beslag som Haukås er inne på. Men det er et spørsmål her om å måtte ta inn over seg hva er det man driver med i det reaktive sporet, altså for å oppklare begått kriminalitet. Hva er forebygging som da retter seg fremover? Mm. Og det regelverket som gjelder den begåtte kriminaliteten, den er jeg som forvalter. Og de retningslinjene som blir gitt, de er jo presiseringer av hva som er gjeldende rett. Og det har på en måte tatt tid å implementere, og det tror jeg vi må fortsette med også. Haukås, i Kripos sin trusselvurdering så skriver dere om en kokain-tsunami som treffer Europa, og dermed Norge. Hva er egentlig de største truslene dere ser akkurat nå? Ja, når vi beskriver en kokain-tsunami, så er jo trusselen den illegale økonomien, den store voldskapitalen som følger med dette, og den samfunnskorrumperingen som følger med. De enorme beslagene med kokain som blir gjort på Bama for eksempel, altså hvor man snakker om 2 tonn kokain til kanskje en markedspris på mellom 400 000 og 500 000. Det er altså en enorm økonomi. Med den som følger det mye, hvis det er slik, vi har ikke den saken etterforsket i Oslo politistikt, men hvis vi legger til grunn at dette er beregnet på det innlandsmarkedet i Norge, så har man jo nettopp fått bevis på en helt eksplosiv økning i kokainbruk. Men det mest sannsynlige er vel at det er transitt, og da er jo spørsmålet, hva var det som skjedde i Nederland når man hadde den store inngangen over Rotterdam? Jo, det medførte korrupsjon, det medførte drap, trusler, og det var rett og slett veldig samfunnsødeleggende. Mm. Og det er jo all grunn til å tro at det også vil skje i Norge, hvis det forslipper ikke at man oppdager i Sør-Amerika at det er faktisk lettere å smugle inn via norske kysten, eller via Norge, enn det er ved å gjøre det via Nederland. Så der, det er jo helt åpenbart at den profesjonelle kokainomsetningen, den er samfunnsødeleggende på et høyt nivå, og den vil kunne bli det også i Norge. Det er vi bekymret for, i likhet med andre land. Men så har jeg lyst også litt i tilknytning til det ble sagt at jeg deler nok Ravlos oppfatning at vi på sett og vis har et vakuum når det gjelder politiets befatning med brukersaker og førstelinja. Men etter mitt skjønn så er ikke dette et rettslig vakuum. Det er jo en selvsagt ting at Riksadvokaten definerer hvordan man anvender de straffeprosessuelle midlene og foretar de prioriteringene. Men i sammenheng med dette så var det noe med måten det skjedde på som skaket skapte litt så usikkerhet ute og prosess hvor politimesteren tok tak. Men dette henger også sammen med ressursmangelen i politiet og budsjettprioritering som gjør at man er rett og slett mindre ute. Men av mange gode grunner i en ny sikkerhetspolitisk situasjon satser man veldig mye på beredskap. Men det er en balanse der også. Det er rett og slett mindre forebyggende patruller ute. Det er mindre at man er ute og tar tak i det. Man skulle jo tro da med en økning i narkotikabruk at man kunne opprettholde
antall brukersaker, selv om man følger Riksadvokatens retningslinjer og i hvert fall får den informasjonen. Og det er også vanskelig egentlig å få en kvalitativt god etterforskning mot bakmennene hvis man ikke også har den fenomenkunnskapen og førstelinjekunnskapen man får gjennom å snakke med brukerne. Da. Mm. Så det er litt sånn sammenhengen, og i den grad et vakuum, så er det ikke et rettslig vakuum. Det er, jo, det er ikke der problemet ligger. Jeg mener de retningslinjer sitter i Riksadvokaten, de ikke bare skal man følge, men de kan man følge. Det er ikke der problemet ligger, men jeg tror også det har noe med prioriteringssiden å gjøre. Mm. Er det sånn at vi har du, etaten, har dere de verktøyene og fullmaktene dere trenger for å møte den tsunamien som ligger her, eller handler det egentlig mest om at vi bare må ha mer folk? Jeg tror ikke primært at det er på verktøysiden utfordringen ligger der, og uansett så må vi jo forholde oss til de verktøyene vi har og de restlige rammene vi har. Men jeg tror det gjelder på prioriteringssiden, der tror jeg det er et stort problem, og det går litt begge veier. Det går som jeg sier at etterforskningskapasiteten på skjult metodebruk i politiet, og når jeg snakker om kapasiteten, ikke kompetansen, den tror jeg er lavere enn før politireformen. Det er veldig få politidistrikter, knapt noen, som egentlig har den kapasiteten på skjult etterforskning som de burde ha. Det er jo også slik at det at man ikke er så mye ute på brukermiljøet og fokuserer på de, det gjør selvfølgelig at altså oppdagelsesrisikoen blir lavere, så etterspørselen øker nok også, som viser egentlig sammenhengen mellom brukersakene og mellommennene og de store bakmennene. Mm. Møre, som riksadvokat, den kan jo være, bruker et ord tsunami for mye, men det er jo et billedlig uttrykk. Det Kripos beskriver i sin trusselvurdering med omorganisert kriminalitet og narkotika. Hvilke tanker gir du deg om dette, og opplever du det på noen måte som en trussel mot de samfunnsstrukturerne vi har, eller det tillitssamfunnet vi har vært stolt av? Ja, det er opplagt til dette. Narkotikakriminaliteten inngår jo som et helt sentralt element i det meste av det vi jo i dag definerer som organisert kriminalitet, og derfor så er jo dette et så viktig område å prioritere høyt og ressurssette i politidistriktene, og det vi jo erfarer fra mitt kontor er jo at vi ikke får frem det antallet saker som vi ønsker, til tross for at etterretningsinformasjonen skulle gi godt grunnlag for å iverksette etterforskning også. Men det er et budsjettspørsmål, det er et prioriteringsspørsmål langt på vei. Nå kommer nok jeg i enda større grad enn tidligere til å følge opp overfor politimesterne hva som på en måte er prioriteringene som gjelder på straffesaksfeltet. Fordi der er det opplagt store forskjeller mellom politidistriktene, og det krever en tettere oppfølging fra vår side, tror jeg der. Men jeg deler fullt ut den trusselvurdering som Kripos gjør på dette området. Kjetil, tettere oppfølging fra Riksadvokaten, tydeligere styring og ressursmangel. Hva gjør vi nå? Ja, nei, det er åpenbart at her med ressurs og prioritering er en del av bildet. Det er flyttet forebyggere over på patruljevirksomhet nå det siste året. Jeg tror ikke vi har sett slutten på det heller ennå, selv om det har kommet noen friske midler. Og i forhold til det som jeg har snakket mest om i dag, brukersaker, det er mindre alvorlig kriminalitet. Og det vil fort dukne i straffesaksprioriteringen. Men så er det et bilde oppe her som har et forebyggende perspektiv, og som handler om å unngå at unge, barn og unge skal trekkes inn i noe som blir veldig ugreit. Og det å finne noen løsninger på hvordan vi skal demme opp for det på best mulig vis, i den tsunamien på tilgang som vi har. Vi har ikke noe tsunami i utvikling og bruk per nå, men vi har en del varsel som er ganske rød, da, for å si det sånn. Så håpet mitt er at vi kan få noen tydelige avklaringer på hva blir den norske politikken for å ta seg av den delen av problemet. Og hvis ikke politiet skal ha en tydelig aktiv rolle, så håper jeg at vi får avklaringer politisk som gjør at andre aktører kan ivareta det på en bedre måte. Men per nå så stiller jeg spørsmålstegn akkurat. Da tror jeg vi skal runde av der og si takk for denne gang. Takk for at dere ville være med.